Hallo, velkommen til en ny video. I dag så skal jeg ha en haul. Det er skikkelig lenge siden jeg har hatt faktisk, unntatt julegavevideoen min. Men jeg skal i hvert fall vise dere innkjøpene mine som jeg har gjort så langt i år. Og det er grusomt å tenke på at det er starten av måneden og starten av år. Men det blir som en slags januar-haul. Jeg har egentlig ikke planer om å shoppe noe mer. Jeg har vært og handlet ting som, hva kan man si for noe, som jeg trenger. Ting som jeg har hatt veldig lyst på, som kom på salg. Så da slo jeg til nå og tenkte at jeg like godt kunne lage en video hvor jeg viser dere de tingene jeg har kjøpt. Så la oss bare hoppe rett inn i hva jeg har kjøpt for noe da. Det er ikke sånn psyko mye, men jeg har kjøpt noen større ting også. Jeg har kjøpt først og fremst en ny veske fra merket Nuno. Og denne her bestilte jeg gjennom Nelly.com, fordi der har de veldig ofte rabattkoder. Så der fikk jeg da denne her billigere enn jeg får den i mange andre butikker. Så når det kommer til vesker, så er det noe jeg ikke har veldig mange av. Jeg har en veske som jeg betalte en del 1000 kroner for, som jeg har brukt hver eneste dag. Men problemet med den er at den er veldig liten, og det er ikke glidelås på den. Det er sånn annen lukning, så det er liksom sånn, det er ikke vanskelig å stappe den da, for da spretter bare vesken opp igjen. Så nå hadde jeg lyst til å investere i en litt større veske, og den har glidelås, den har åpning her og her, pluss disse to små lommene foran. Og det viktigste av alt var at jeg da får plass til både mobil og lommebok, alle sånne essentials, pluss selvfølgelig vloggkamera. Jeg tror til og med jeg får plass til speilreflekskameraet mitt oppi her, hvis det er nødvendig. Så det er helt perfekt størrelse til meg. Jeg har gått med den i dag, og jeg er så fornøyd. Jeg kan godt linke til den under i infoboksen, og jeg kan egentlig linke alt jeg viser dere i dag, hvis jeg finner linkene. Det er ikke noe reklame eller sånt nå, bare sånn. Om det er noe dere ser selv som dere har lyst på, så er det enklere å finne på nettet også da. Og så har jeg kjøpt en genser fra NV, og denne her så jeg på før jul, og jeg var sånn, å, den var kjempefin, kanskje jeg skal ønske meg den til bursdagen min, siden det allerede er i februar. Men tilfeldigvis så var jeg innom nettsiden deres og så at den var på salg der, så jeg var sånn, ok, jeg må gå og sjekke om den er på salg i butikken nå. Og det var den til 50%. Så det er en sånn ullgenser med høy hals, og så zipper i halsen. Og den er skikkelig nydelig, den er så søt med fargene, og I love it! Og på Envy kjøpte jeg også to spenner, som ser slik ut. De er supersøte. Jeg har veldig lenge hatt lyst på noen fine, litt sånn glittrende, supersøte spenner, som jeg liksom kan bruke på hver side eventuelt, så ja, jeg kjøpte i hvert fall to da. Så disse her synes jeg var kjempefine, og funker kjempefint til party, men også bruker de til hverdag selv om de glittrer. Det neste jeg har kjøpt er denne kardigan som jeg har på meg nå faktisk. Jeg har en sånn hvit en fra før, bare en annen type. Men jeg hadde veldig lyst til å ha en sort en, fordi disse her er supersjekke å bruke til, ja, litt sånn layering, og jeg kan ha det oppå skjørt, fordi jeg er liksom cropped. Og så er det tre knapper nedover her. Det skal jeg få se bedre. Mega fornøyd. Den er fra Monki. Synes det er veldig greit å ha bare noen sånne basic plagg i garderoben i svart og hvit, som jeg kan matche med alt jeg har fra før. Det neste jeg har kjøpt er en sånn maske-nattkrem fra Origins. Og denne her gikk jeg til innkjøp av etter at jeg hadde lest fra veldig mange andre sånne motprofiler, influensere, som har skrøtet så mye om denne her. Og Origins er en av mine favorittmerker når det kommer til hudpleie. Jeg bruker hudkremen deres hver eneste dag før jeg tar på meg sminke. Men denne her heter da Drink Up Intensive Overnight Hydrating Mask with Avocado og Glacier Water. Så man må ta den på om kvelden før man legger seg, og så våkner jeg opp i dag med skikkelig fresht ansikt, masse fuktighet, så digg, og så synes jeg den lukta skikkelig godt i tillegg. Og jeg kjøpte denne her på Kicks. Det neste jeg har kjøpt er denne her, som er en hair wrap. Søsteren min kjøpte denne her i julen, og nå har jeg gått til innkjøp av det selv. Og det var vel egentlig fordi jeg så en video der det var en dame som pratet om denne her, nemlig at de absorberer vannet fra håret ditt mye raskere enn vanlig håndkle, og i tillegg så er det sånn, du bare tar den i håret, og så er det en knapp bakpå som fester seg. I stedet for å gå med håndkle da, som du liksom kan miste ut hele tiden, og er veldig tungt å ha opp på hodet. Så denne her kjøpte jeg bare på normal, kostet sånn 40
40 kroner ish. Skikkelig billig. Og så har jeg vært på H&M Home, fordi jeg hadde lyst på noen flere duftlys. Jeg har brukt opp nesten alle duftlysene mine nå, og jeg bare... No! Det er ikke greit. Jeg er så avhengig av duftlys. Først og fremst er det superkoselig å ha levende lys. Og for det andre så lukter det utrolig digg. Så da har jeg kjøpt disse her to fra H&M Home. Den første lukten er ginger. Den lukter liksom, ja, ingefær. Litt mer sånn skarpt citrusaktig. Men jeg er veldig glad i ingefær. Men denne her var min favoritt. Den heter da Cedar. Jeg vet egentlig ikke helt hva det er. Men den lukter veldig sånn varmt. Kan jeg si det? Hvis jeg ser for deg lukter som skaper noe varmt da. Jeg vet ikke, kanskje det er bare noe som minner meg om julen eller høsten eller noe. Men det lukter sykt digg. Jeg er ikke så veldig glad i sånn blomsterlukter som lukter veldig skarpt eller veldig parfymert. Jeg liker mer sånn vanilje og mer sånn nedtonet dufter. Så det her var da perfekt for min del. Og så har de sånne lokk da som man kan sette på etter at du har liksom slukket ut. Ta-da! Og det siste jeg har kjøpt er... Garn. Ikke så veldig interessant, kanskje. Unntatt for dere som strikker. Men jeg skal da sende garn opp til noen i familien til Julian, som skal strikke en vest for meg. Så jeg er veldig spent på hvordan den kommer til å bli. Jeg håper det blir bra. Jeg har lenge sett etter en sånn vest som jeg kan ha over skjorter og sånt, med høy hals. Men jeg har liksom ikke funnet noen som ser behagelig ut, da jeg er ikke sånn som liker så veldig godt masse ull som stikker opp i halsen og sånt, spesielt siden det er høy hals. Men jeg har da kjøpt dette garnet her, som er alpakagarn. Det er kjempedeilig. Tenkte jeg bare skulle ha det med der, og så kan jeg eventuelt heller vise dere når jeg får vesten, når enn det blir. Det tar jo lang tid å strikke, og jeg klarer ikke det selv, så stor cred til de som faktisk er flinke til å strikke. Jeg burde vel virkelig lære meg litt mer, annet enn å bare strikke frem og tilbake. Jeg kan lage et skjerf da. Så det var egentlig alle innkjøpene mine fra januar. Ok, den første uken av januar. Men jeg har ikke tenkt til å shoppe noe mer, egentlig. Så krysser fingrene for at jeg klarer å la være. Men jeg håper at dere likte denne videoen her. I så fall skal dere gi den en tommel opp. Har dere shoppet noe i salget enda? Eller sparer dere hele pengene deres? Gjerne kommentere også under hva slags videoer dere ønsker av meg fremover. Jeg tar veldig gjerne imot ideer og ønsker fra dere. Gleder meg masse til å filme mange flere videoer fremover. Jeg tror bare at dette blir et veldig bra år, ja. Og så prates vi veldig snart igjen. Ha det bra!